Jeg er ikke klar. Ja, men jeg er ikke klar. Drugsen min er ikke klar. Ferdig. Men vent litt. Hva skritt bruker du? Hei, du. Jeg er allerede død. Jeg har. Hæ, jo. Jo. Og en gris. Jeg tar litt spice. Oi. Jeg ser ingenting. Jeg ser ikke en queet. Og jeg følger ikke med, Kasper. Jeg er rustig på bøkene. Jeg kan se igjen. Oi, jeg legger faktisk litt mye. Ja. Jeg vet ikke. Takk. Da var den min.